Brunhild. Oh, jeg ventet så på deg, Gunnhild. Jeg var redd det var hent noen. Det er ikke lett å komme meg fra støtt. Nei, nei, jeg vet jo. Slik er det hver gang angsten sitter i meg. Jeg er redd jo at jeg skal få råke deg. Jeg vet ikke hvordan jeg skal leve deg forut av Benjamin. Tenk ikke på annen deg. Og det er så vondt. Er du ulykkelig, Gunnhild? Ja. Men jeg er lykkelig også når jeg er med deg. Jeg er så glad til deg, Benjamin. Du, min egen.